Hei, heter du Jakob og er dansk? Ja, det gør jeg. Har du lyst til å være med en tur ut? Ja, det kan jeg da godt. Ja, du kan ta på deg skoene. Det er et yndigt land, det står med brede bøger, nær seg den øststrand, nær seg den øststrand. Det bukter seg i Bekkedal, det heter gamle Danmark, og det er Freia selv, og det er Freia selv. Leverpostej til den danske mand.